Hva du vet heter serien. Vi har nå kommet til førsteamanuensis Erik Henriksen ved intet mindre enn Institutt for teknologi og sikkerhet, studie for internasjonal beredskap. Jeg må spørre deg først, Erik, hva gjør du egentlig her på UiT? Ja, takk for invitasjonen. Jeg jo ganske ny her ved UiT i Harstad og jobber med internasjonal beredskap. Jeg har bare jobbet knapt på 1,5 år. Jeg har en lang fartstid fra industrien og lang bakgrunn innenfor petroleumsindustri. Men har nå fått muligheten til å studere sikkerhet og beredskap. Og også undervise studenter i kurs her ved Campus Harstad. Jeg tar med meg veldig mye fra industrien inn i virksomheten her, som går på å ta geologi, som min bakgrunnsutdannelse, tar den inn i sikkerhet og beredskap, som jeg tror er særdeles viktig. Jeg underviser ved to kurs her i Harstad. Det ene går på praktisk prosjektledelse, og jeg har en rekke eksempler fra industrien som jeg kan ta med meg inn i undervisningen. I tillegg til det så underviser jeg da i nordområdepolitikk, som er veldig dagsaktuelt nå for tida, med både innenfor det med det sikkerhetspolitiske, det næringspolitiske, og også det klimamessige, som er veldig høyt på dagsordenen i dag. Vi kommer tilbake til det. Men som du selv sa, så er du jo relativt fersk her ved campusen i Harstad. Du har ikke nok vært 17 år i en deltidsstilling ved Institutt for geologi i Tromsø, men bortsett fra det så har du vært et langt liv i næringslivet. Fortell litt om hvor du har jobbet før du begynte her hos oss. Ja, jeg har jobbet ved flere institusjoner. Jeg startet min karriere i Oljedirektoratet. Jeg har også jobbet 20 år i Statoil, og så har jeg jobbet 5-6 år i North Energy, et mindre olje- og gasselskap. Og så har jeg hatt en egen konsulentvirksomhet en kort periode da. Og du er jo geolog. Jeg er utdannet geolog, har min konsentgrad utdanning i Tromsø, og fått en oppgradering til doktorkompetanse i geologi senere. Og hvorfor synes du da det er interessant å jobbe her ved Institutt for teknologi og sikkerhet i Harstad? Jeg synes jo det å koble geologien mot det med sikkerhet og beredskap er utrolig viktig. Jeg tror det er veldig underkommunisert, og jeg tror både det offentlige og mange institusjoner trenger den basiskunnskapen som geologien gir i forhold til vurdering av for eksempel bygging av veier, industriområder, husområder. Vi har sett en rekke eksempler på det her. Siste årene på masseutglidninger, Gjerdrum, vi har Alta-området. Og der er mange eksempler på det, så det må vi faktisk bli bedre på i fremtiden. Så det du sier er at geologi som fagfelt har vært underestimert innenfor beredskapsarbeidet i Norge? Ja, jeg tror kunnskapsnivået har vært for lavt inn i det offentlige i forbindelse med vurdering av ras og sikkerhet. Nå er det mange aktører på banen i dag som både kommuner og fylke forholder seg til, men der pågår fortsatt en rekke kartlegging av usikre områder. Mm. Du har jo nå. Altså, du er jo ikke en eldre herre, men i hvert fall en voksen mann. Så du har jo vært i mange arbeidsforhold og i svært mange prosjekter. Fortell oss om et eksempel på prosjekter du har vært med i, som du kan bringe videre erfaringene fra overfor studenter. Ja, jeg kan ta et eksempel som jeg har vært inne i et EU-prosjekt som gikk på kartlegging av Atlanterhavsmargin. Det var Atlanterhavsmarginen. Hva er det? Det er sokkelkanten ned mot dyphavet ute i Atlanterhavet fra Eggakanten, kan du si, ja. Det er et EU-prosjekt som har et samarbeid med flere universiteter i UNIS i Svalbard, Tromsø Universitet, Bergen Universitet, Dørheim Universitet, Ulster Universitet, som gikk på et samarbeid mellom de akademia og flere aktører innenfor næringslivet da. Og jeg var en representant fra en aktør, og det var flere andre aktører inn der. Så den integrasjonen mellom studentlæring og den kunnskapen og de bidragene som man kunne ha fra industrien, det synes jeg var veldig bra, og det fikk vi veldig gode tilbakemeldinger.
Du har også, lang erfaring fra samarbeid med Russland. Hva tar du med deg derfra? Ja, jeg tror jo det også er veldig viktig å få med seg, det er at over landegrensen, vi driver med internasjonal beredskap her i Harstad, og å ta med seg erfaringer over landegrensen og hvordan man gjør ting over landegrensen er svært viktig. Vi hadde en stor studentgruppe i Moskva, det var et samarbeid mellom Moskva, Tromsø universitet og næringslivet. Vi hadde faktisk også utveksling av studenter over grensene for å se på hvordan man gjorde ting på de ulike universitetene. Det var veldig nyttig, og næringslivet var ganske tett på også på studentene. Ikke alle liker det, fordi at noen mener da at man, næringslivet driver studiene for mye. Og det kan man alltid stille spørsmålstegn ved, men jeg synes i mange tilfeller er det veldig viktig, og det er jo viktig at universitetene selvfølgelig er våken på den type ting da, selvfølgelig. For du har jo sett på universitetet stort sett utenfra. Hvordan ser universitetene ut fra et kontorsted i Statoil eller en annen privat bedrift? Nei, det ses jo på som at man har en mulighet og kan bidra til opplæring. Det er viktig å få formidlet kunnskaper om hva bedriftene holder på med ut til universitetene. Og at man også kan få utdannet nok studenter i de retningen man tenker på da, og ønsker. Og hvordan skal du, når du da skal undervise studenter i internasjonal beredskap, klare å gi dem en tilstrekkelig forståelse av hva som skjer i næringslivet? Ja, jeg kan ta et eksempel. Nå holder vi på med et program som heter Student Barents Rescue her i Harstad faktisk, som er etablert en prosjektøvelse som går på øvelse over landegrensen. Students Barents Rescue. Ja, ja, det er bygd på lesten av Barents Rescue-programmet. Og der er universitetet er involvert fra Russland, fra Finland, fra Sverige og fra Bodø i Norge og Tromsø universitet. Og der skal det kjøres reelle øvelser, scenario på grenseoverskridende ting som måtte foregå, en brann, oljekatastrofe og hvordan de ulike landene agerer mot det offentlige og hvordan man bidrar over landegrensen. Og reelle betyr altså ikke på papir eller skrivebordet? Jo, det betyr, foreløpig er det på skrivebordet, ja. og det, den type tabletop-lignende øvelse foreløpig. Vi søker midler om å få komme et steg videre, og hva det blir fremover, det vet vi ikke, men det hadde vært ønskelig å få samlet personellet. Ja. Du har jo hele livet jobbet mye med nordområden, i nordområden og med nordområdene i mange sammenhenger. Vi får jo noen statsminister som er opptatt av nordområden som kanskje fant på hele ordet, Jonas Gahr Støre. Hvis han spurte deg, Erik Henriksen, hva han skulle fokusere på innenfor nordområdene de neste 4 årene, hva ville du ha sagt til han? Nei, altså han har jo kommet med nordområdemeldinger og kommet med sangene Alt er nord og så videre. Og veldig mye viktig skjer oppe i nord, og en viktig sak er selvfølgelig å ta vare på miljøet i nord. Og holde oppe forskning, bidra til forskningsmidler for å kartlegge og følge opp miljøet og temperaturstigninger og det som skjer i den sammenhengen. En annen viktig sak er jo å sørge for å få til viktige og gode avtaler. Jeg ser at fiskeri nå er under press, både fiske på krabbefiske og andre typer fiske, så det er litt støy i området. Og så har man jo forstått at både russerne og andre har jo hatt innsigelser mot Svalbardtraktaten og hvordan den er håndtert. Så det er viktig å være til stede, og det er viktig å være tydelig i nord. Du underviser jo i studiet i internasjonal sikkerhet og beredskap. Det er jo et svært populært bachelorstudium med stort søkertilfang fra hele landet. Nå er jo dessverre ikke alle, nå er det ikke mulig å la alle få plass, og det er jo de fleste av oss går jo ikke på det studiet. Men dersom du skulle gi oss alle sammen, alle som ser på ett råd for økt sikkerhet og beredskap, hva vi kan gjøre, hva ville du si til oss? Jeg tror en veldig viktig sak det er å opprettholde samarbeid på
på kryss av landegrensen i nord, men også med land innenfor EU og USA også. Det er viktige ting å holde prosjekter i gang, og kanskje spesielt innenfor forskning. Man vet jo at militært sett er det nok så kjølig for tida, men jeg tror det er viktig at man opprettholder kontaktpunkter og opprettholder forskning i nord. Og så tror jeg det er viktig at Norge er, for så vidt alle, skal være tydelig på en tydelighet, å være til stede i nord er viktig altså. Tusen takk for samtalen, Erik Henriksen. Ja, takk for at jeg fikk lov å komme.